juli, sommer, sol og jackpot i spillet. 23 grader i lufta på Momarken, ja, det kan vi godt like. Og så er det nesten 400 000 ekstra å spille om. Da det tar vi godt med oss inn i en omgang, Anders, hvor du også skal lansere en banker som du ikke er helt ensom om, tror jeg, for 7 av 10 kroner er på Malala. Nei, jeg lanserte Nessis som en banker, men da var jeg alene om det. Det var ikke hesten som vi spilte, det var ikke noe god heller. Men sist så var Malala bra. Hun hadde blitt 2 eller 3 i V75 bak høvene mine uten galoppeutskjærelsen på oppløpet. Vi ser hun har noen lengde fram til høvene mine som er suveren, men bak der så går Malala bra, og så plutselig så finner hun på noe tøys og tull og taper en veldig fin premie på det. Hun har veldig fine forutsetninger i dag. Hun har et spor 7, men hun har den beste kusken, og hun får aldri et så billig løp igjen, Malala. Hun står fint inne på penger her. Jeg skulle gjerne sett at det var lengre distanse, men hun bør vinne etter løpet her hvis hun er i nærheten av sånn hun har vært i de siste startene. Fjerde sist gjør hun et veldig bra løp uten å få kjørt for fullt. Hun er uheldig i den tredje siste starten. Var litt grann under båten Nessis, men var tilbake som god sist. Så nummer 7, Malala. Normalt sett så vinner hun V65-5. Kan man frykte galoppen da? Litt grann i og med at det er sprint, men han trenger jo ikke kjøre på maks i et såpass billig lag, så vi får satse på at Geir Vegard kjører feilfritt, og da skal han vinne. Ja. Vi går til innledningen av V65-spillet, til et objekt som du lanserer, og det er snakk om 8 Jan Alki, som vel er et tredje valg per nå, Anders, bak Design Genius og Nu Young. Ja, tredje valg nå, jeg mener det er feil. Jeg mener det er den beste hesten i feltet. Nå er det stallkameraten til New Alki som er mest spilt. Det er 2 New Young, men Morten Pedersen velger å kjøre denne hesten her. Jeg var ute i V75 sist, fikk tøft press underveis, og var vel ikke helt på topp og trekker seg litt til slutt i Bergen nest sist. Noe av det samme skjedde da, ute mot tøff konkurranse, fikk press og ble litt trøtt til slutt, men har jo et mye billigere løp her. Og som sagt, jeg mener det er den beste hesten i feltet, og velger å sette den helt i topp i og med at den er et tredje valg. Jeg mener at det nesten skal være bedre enn både 2 og 6. Mm. Mange trenger noe å spille i løpet av? Nei, frisk bong kan gjerne begynne med Jan Alki banker når den er i tredje valg mot 2 hester som jeg mener han er bedre enn. Design Genius har gått greit, men tror ikke den har det samme toppnivå som det Jan Alki har. Nei. Men jeg liker selvfølgelig ikke at hesten ikke var på topp i den siste starten. Nei, og så får vi se litt hvordan prosentene sitter helt til slutt. Kan jo vente til tett på spillestopp. Et objekt til skal vi uansett lansere per nu, og det er i V65-3, og det er Norax Teddy. Anders, hvorfor? Fordi at jeg mener at ranken er litt feil for Bjørnemyr Klara. Hun er favoritt på 48%. Vi ser Bjørnemyr Klara med Herman Tvedt på innerspor. Vi ser Norax Teddy på utsiden, og den slår jo favoritten ganske klart i den siste starten, og da synes det er feil at den skal være 3 ganger så mye spilt som nummer 9 Norax Teddy. Nå er jo ikke Norax Teddy noe å stole på, men her har han et greit startspor. Står i spor 9, og det er et lite felt. Bjørnemyr Klara, hun er ikke helt enkel å vinne med, fordi at hun har noen nykker og unoter innimellom, og som sagt, hun tappte jo for Norax Teddy sist, så hvorfor kan ikke det samme skje i dag? Så spillemessig så synes jeg nummer 9 Norax Teddy er mest spennende av hestene som er med i V65-3. Nummer 4 Bjørnli Balto, den er litt grann spennende, for den har kapasitet i bånd og dukker opp i ny regi. 2 objekter og 1 banker er servert per nå. La oss se på oversikten over hva Anders har lansert, og her ser vi de i V65-1, da 8 Jan Alki et objekt, og så i den tredje avdelingen også da Norax Teddy et objekt, og så en banker i den femte avdelingen. Malala, noe annet å nevne for spillerne per nå? V65-2, den er utrolig vriende å vurdere, i og med at vi får en pausehest ut her. Gikk prøveløp 30. april. Jeg snakker om nummer 7 Glaciers Victoria. Har ikke startet siden 2019, og den står for 47% av spillet, og dessuten er det de hestene som står nærmest på ranken her. Det er 2 debutante. Game, set, match. Gikk prøveløp i februar på 26.9 med gallop, også NO Boy. Den gikk prøveløp på 21.9. Så de som har med spilt der, de kan vi rett og slett ingenting om, så der er vi helt avhengig av å få inn litt forhåndsintervju etter hvert, så vi får bare trykke på RD-knappen klokken 18.00 for å få ut litt i det løpet der, og så har vi et viåpent V65-4, og så synes jeg at nummer 8 Wrestlers by the Sea kanskje er litt for mye spilt i finalen. Nummer 4 Roado Mondo er jo en bedre hest enn nummer 8 Wrestlers by the Sea.
Trykk på RD-knappen, det er mange som har gjort mange ganger. Ja. Ja. Og du I gang med RD-knappen din, så kan du jo trykke den en liten bong hvis du har lyst også. Husk at det jackpot til Momarken med nesten 400 000 ekstra I kassa. 1855 og V65 bongene være klare. Lykke til!